Norske søppelforbrenningsanlegg har i vinter måttet bruke strøm for å levere fjernvarme til tusener av husstander. Det skal nemlig ikke være nok avfall å brenne, fordi vi har økt eksporten av søppel til Sverige. Nå ber Stortinget regjeringen om tiltak. Det var uvanlig god stemning da SV og Høyre for en sjelden gang var enige om en sak på Stortinget. Det er ikke så ofte, men det har vært to tilfeller nå i det siste. Det er dette de vil til livs. Store mengder restavfall som blir lastet opp på trailere og sendt til Sverige for å brennes, i stedet for å fyre opp norske fjernvarmeanlegg. Nei, vi ønsker å få slutt på faren for at vi eksporterer søppel til Sverige. For mens mer søppel har gått til Sverige med trailere, har Hafslund måttet importere søppel med båt fra Storbritannia i vinter. Det har de gjort for å få nok avfall til fjernvarmeanlegget på Klemetsrud. Og jeg er ikke prinsipielt imot at avfall også kan eksporteres til Sverige, men jeg ønsker i likhet med Lars Haltbrekken også beholde noe her, sånn at vi kan få utnyttet fjernvarmepotensial i det, for det er viktig for vårt energisystem. Det er en kraftig økning i avgiften på avfallsforbrenning som gjør at mer avfall forsvinner til Sverige, mener fjernvarmebransjen. På Sunnmøre har Tafjord Kraft måttet fyre med dyr strøm i stedet for avfall for å forsyne fjernvarmekundene sine. Så i stedet for å avlaste elnettet med å levere mer strøm, så måtte vi bruke strøm for å levere fjernvarme. Det er ikke god energipolitikk. Og dermed ba et enstemmig storting regjeringen se på søppelfloken og løse den innen statsbudsjettet legges fram til høsten.